Vi er nå på Linåkeren på Hamar, hvor vi er i ferd med å heise et leilighetsprosjekt for Obos innlandet. Prosjektet er en totalentreprise, hvor vi leverer alt fra utomhusanlegg, parkeringskjeller og et leilighetsbygg i tre etasjer, som inneholder 27 leiligheter. Leiligheten har en 85% ferdigstillelsesgrad fra fabrikk. Det er ferdig malt i vegger, det er parkett på gulv, kjøkkeninnredningen står ferdig montert, så dette her er på en måte forløperen til boligkonseptet. Hva som er den største forskjellen er at her gjør vi blant annet en fasademessig bekledning på byggeplass. Modula blir jo da gjort ferdig og blir lastet opp på lastebiler som kommer inn hit i hva vi kaller strippetårnet, hvor presenning og transportemballasje blir tatt av, og så blir det kjørt fram hit hvor det er krana som tar tak i modulen og heiser den på plass. Vi har med oss alt fra prosjektering, planlegging, arkitekt til gjennomføring. Det vil si at utbygger kan nærmest bare stå og se på hele prosessen. Han har full kontroll på økonomien sin. Han har full kontroll på når sine kunder kan flytte inn, og kan da tidlig i prosessen synliggjøre dette i salgsprospektet sitt. Den største fordelen er kanskje at han, før han kjøper tomt, så kan vi si hva byggeriet vil koste, sånn at han vet om han da har økonomi i prosjektet til å kjøpe tomte eller ikke. Da er vi inne i en ferdigheist leilighet. Slik ser det ut når vi går inn i leiligheten etter at du har heist på plass. Da kommer montøra inn og gjør siste finish-arbeid, og så er det rødding og vasking, så er det ferdig. Vi har hatt en målsetting om at vi skal være rimeligst i vårt konsept. Og det ser ut som vi har lykkes veldig bra med. Men vi har ikke gått på bekostning av innvendige overflater, leverandører av gode produkter, være seg toaletter, hvitevarer, kjøkkeninnredning, baderomsinnredning og så videre. Der holder vi fortsatt en høy kvalitet som gjør at produktet framstår som innbydende og godt for entreprenøren å servere til sine kunder.